Ja, hallo igjen. Da de fleste på plass, tror jeg. Håper at dere har fått fylt opp med både tørt krutt og vaffel og kage og kaffe. Vi går over i neste seansen. Det er snart tid for å gå på politikeren, men det var et konkret spørsmål som kom fram under rådmannen sin framlegging. Og det gikk på to kommunesamarbeid, Audendal-Heggebostad. Vi får like godt representanten fra fylket til å si litt om det. Ja, fylkesmannen fikk et spørsmål fra Tønnes da, mens du fremdeles var ordfører. Og vi valgte oss å svare skriftlig på det, så det brevet ligger jo for så vidt tilgjengelig for de som måtte være interessert. Det vi svarer er at sammenslått kommuner, det blir jo Hegedal eller Audnebostad eller noe sånt, den vil da ha ca. 3500 innbyggere eller knapt det. Og så er jo spørsmålet, er det nok til at det er et lurt å tenke på det? Og da er svaret fra fylkesmannen at i forhold til, og det vi må gjøre da er jo å sjekke regjeringens mål og Stortingets mål og føringer for reformen. Hva er det som er bakgrunnen for reformen? Hva er behovet? Hvilke problemer er det vi skal løse? Og at det viktige da er, sånn som Kjell Olav også sa, det er tjenestene til innbyggerne. Og målene for reformen, at det skal være gode tjenester til alle innbyggere, og kanskje til de svakeste, til de som trenger spesialkompetanse, og de voksende oppgavene som man ser for seg innenfor for eksempel helse og omsorg, barn og unge og så videre. Og da tror vi at, eller vi har da gitt det rådet veldig tydelig, at Heggebostad og Audendal bør jobbe sammen med mer folkerike kommuner så lenge som det er håp i de prosjektene. Og så er det jo selvfølgelig sånn at hvis alt annet faller i fisk og to kommuner kommer til Stortinget og ber om å bli slått sammen, så vil man selvfølgelig respektere folkestyret og sånn, men det er jo, og så får vi jo vite mer om dette da om en måneds tid, når regjeringen kommer med det nye økonomisystemet. Men det er klart 3000, hvis vi snakker om at det som hadde vært ønskelig, hvis ikke det var avstander i Norge, det hadde vært 10-15.000 innbyggere eller 20.000 innbyggere i kommunene for å gi gode tjenester og ha en god nok stab. Så lenge det liksom på en måte er et slags referansepunkt, så er 3500 veldig lite. Og hvis det da blir sånn at snuoperasjonen i inntektssystemet er sånn at 3500 fremdeles er på nedsida av vippepunktet, at du fortsatt er blant de som man tar fra, så kan jo det være et problem. Men det får vi jo svar på om en stund da. Takk. Takk til deg. Da tror jeg kanskje i fortsettelsen at vi skal ha en mikrofon som spaserer frem og tilbake mellom politikerne her. Og så har vi en mikrofon som skal prøve oss å bære rundt i salen. Det er de som har spørsmål. Det blir bare en mikrofon. Da må jeg springe litt opp og ned. Ja, men det er godt med trim. Men konkrete spørsmål til en konkret politiker. Eller for så vidt et åpent spørsmål, så kan de svare deg som ønsker det, eller vi kan ta en runde på det. Så kan det jo være at politikerne, eller noen av dere for den saks skyld, ønsker å få utdyping av ting fra rådmannen på det som han la frem, eller på andre ting som måtte dukke opp i løpet av kvelden. Da tror jeg bare vi sier at ordet er så fritt som vi røkker det. Vi har en halvtimes tid, cirka, før vi skal gå over i neste seanse, som blir mer sånn på disse regionspolitikerne våre, som er potensielle fremtidige samarbeidspartnere. Vær så god. Ja, jeg går for at jeg har anledning til å gjøre noe annet enn å stille spørsmål her, nemlig også å komme med meningsytringer. Først vil jeg kommentere hva fylkesmannen sier angående reformen.
Det du ikke sa at denne reformen også basert på frivillighet, og at den skal være forankret lokalt. Jeg tror eksempelvis ikke at regjering og storting vil nekte en sammenslåing av bare Hægebostad og Aundalen. Når det gjelder dette generelt om sentralisering, så bør den kanskje minne om det hva som har skjedd i Danmark. Der har de gjennomført en stor kommunereform som de nå har litt erfaring med. Hvis vi da ser på tre ting som viktige i denne sammenheng, nemlig det som rådmannen hevder som det overordnede her, nemlig kvaliteten på tjenesten, så innbyggere i dag mindre fornøyd etter sammenslåingen. Når det gjelder det andre, demokrati, så det enda mer tydelig. Folkestyret har tapt på det. Når det gjelder det tredje, økonomi, så det per i dag ikke framskritt, men en håper at kanskje på sikt så vil det være det. En ting å slå sammen to kommuner med en felles identitet. Det en ting. Men her det snakk om å slå sammen kommuner som ikke har det. Vi skal slå sammen en kystkultur og et kjøpmannskap med bygder preget av skog, hei og primærnæringer. Det andre problemet at her vil de indre bygden, altså Hægebostad og Aundalen, sitte igjen med 20% av innbyggertallet, og dermed også 20% av de stemmeberettigede, og sannsynligvis 20% av kommunestyrerepresentanten. Jeg går ut fra at ikke, så vidt jeg vet, så ligger det ikke i denne intensjonsavtalen om at vi skal ha noe alla sånn som på Stortinget, nemlig at de i Finnmark, der det jo langt færre stemmer bak hver stortingsrepresentant enn det i Oslo. Og jeg sier ikke dette fordi at folk i Lyngdal eller Lindesnes ikke bra folk, men dette er helt naturlig. Det kjøttvekta som rår. Det vil også skje en forflytning når det gjelder politisk styring av kommunen. Hva slags politiske partier vil dominere? Jo, vi må regne med at sannsynligvis vil vi bli en del av en Høyre-kommune. Det også lagt inn i det intensjonsavtalen eksempelvis at her skal det ikke være eiendomsskatt, i alle fall helst ikke. Ja, jeg tror jeg slutter med det. Takk til deg. Det noen av politikerne som vil kommentere denne? Det var en meldingsytring i hvert fall, men ikke noen konkrete spørsmål. Da lar vi mikrofonen gå sin vandring. Vil du bare ha spørsmål, eller vil du ha kommentarer? Ja, som ja, jeg har et spørsmål og opp til flere kommentarer. Da tror jeg begynner med kommentarene. For det første så jeg av de som ikke tror at den evige lykken å være så stor. Jeg ikke sikker på at det er den gunstigste løsningen i alle sammenhenger. Aundal en liten kommune, jeg klar over det. Men jeg synes den godt drevet. Og når det gjelder økonomien så synes jeg klar over det viktig, men jeg tror at den legger for mye vekt på det. Altså både kommunestyret og storting. Så representantene velges for 4 år av gangen. Så det at det en løsning må vi klare oss å få på hvordan vi organiserer landet også, hvis det skulle vise seg at vi flere som ønsker oss å være små kommuner, små enheter, og tror det beste måten å løse dette landets fremtid på. Så det var det første. Og så må jeg jo få lov til å berømme kommunen. Jeg synes dere utrolig flinke til å informere og ha folkemøter og informere på nett og komme med skriftlig eller intensjonsavtalen, og den synes jeg var veldig enkel og grei å lese, tydelig og klar. Jeg kan jo si at jeg synes det som var bra, det var at den la mye vekt på næringsutvikling, og det tror jeg vi trenger. Vi må ha noe å leve av. Og så la den vekt på at det skal være tilbud, både barnehager, skoler og omsorgstilbud der folk bor, og det tror jeg viktig. Og så savnet jeg to ting. Og det ene jeg savnet, det var også at det var veldig lite å se på bærekraft og miljøutvikling. Altså hvordan blir miljøet i,
i verden og i Audendal i fremtiden. Og så savner jeg at jeg er helt sikker på at det er forskjeller mellom folk i Audendal og de omkringliggende kommunene også. Og at den er blitt større de senere årene, det tror jeg vi skal gjøre noe ved. Så det kan jobbe med i fortsettelsen. Når det gjelder hvis den skal slå seg sammen med noen, så synes jeg det er helt naturlig å tenke Audendalen. Altså vi har, ser ganske topografisk på det, og samferdsel sånn sett. Vi har elva som renner nedover, og for meg så synes jeg det ville være veldig naturlig å være sammen med Lindesnes på et eller annet vis. Det alternativet som foreligger nå, da ser jeg for meg at Audendal er litt en vorte på Lyngdalen. Mye bra å si om de kommunene nå, men da ville jeg gjerne hatt med Lindesnes for at jeg synes det skulle være noe. Det var den delen. Det som jeg ikke fikk, som er spørsmålet her, og som jeg ikke var helt klar over etter at dere politikere hadde presentert dere, det var dette som rådmannen dro opp om, hva hvis nå befolkningen i Audendal sier nei til den intensjonsavtalen. Hvordan leser dere det? Altså jeg har i min enfoldighet tenkt at sier vi nei her, så er vi tilbake til Skræsj, da er vi tilbake til der vi er i dag, altså Audendal kommune alene, inntil en finner på noe annet. Men jeg forstår at det nødvendigvis ikke er sånn alle tenker, så det kunne jeg veldig gjerne tenke meg, at dere, representantene, sier noe om hvordan forstår dere et eventuelt nei til intensjonsavtale. Takk. Bra, takk. Skal vi ta det siste først? Konkret, eller prøve å svare på, hva tror dere et nei vil føre til? Egentlig akkurat som det stender, vi sier nei til den intensjonsavtalen som foreligger. For det er jo, det er jo et krav, enten en spørreundersøkelse eller tilsvarende, eller en folkeavstemning før du slår ihop med kommuner. Så det må du ha, og her i Audendal kommune de innstemmer vel til at vi skal ha en folkeavstemning. Det som kommer etterpå, det vet vi ikke helt noe om, men rådmannen sa jo i forbindelsen det at det var et enstemmig, merk enstemmig, ikke en stemme imot, som sa at ikke vi tror på å stå alene som kommune videre. Og da er egentlig mitt budskap, så lenge vi dessverre ikke er mitt Agder, et nei til Lyngdal er nok noe som kan minne om et ja til Mandal. For kommer vi så langt, så kommer rett og slett staten til å komme til fylkesmannen, det er min spørdom, på høstparten, og be de tegne kart, og det blir regionskart. Og det havner vi i Mandal. Så det er jo noe jeg faktisk kommer til å si veldig tydelig, og si det at jeg kan være at vi kunne hatt enda bedre Lyngdalsavtalen, men samtidig med å si nei til Lyngdal, så er vi kanskje i ferd med å si ja til noe vi absolutt ikke ønsker. Og så er det det siste alternativet ved Halmstrå som er der, men sånn leser jeg det, men kommunestyret, de må jo bare snu seg rundt med en gang er ferdig med det, og se om det er andre alternativer som kan være aktuelle for Audendal kommune. Rådmann etterspurte det i sted også, og det som han har sagt på andre møter er det at hvis folkeavstemningen nå skal utsettes så lenge til at vi begynner for veldig travelt fram til første, altså midten av neste år, da er løp to innen da, så må vi ha fattet en avgjørelse. Så hvis vi utsetter dette her nå, venter for eksempel på Heggemostad, så får vi det veldig travelt. Hvis det blir Lyngdal 2, altså hvis det blir ingenting da, så sier Tønnes, ja da blir vi tegnet inn til Mandal. Og det er omtrent som ja, foregården til enda verre enn Kristiansand. Men det er nye politikere i Heggostad, i Audendal og i Mandal. Vi hadde et møte i Mandal, altså med Mandals representant, daværende ordførerkandidat Bergstøt Andersen, som satt en støkk i oss. Det kom ut nye politikere, og vi har ikke i dag en intensjonsavtale å gå på. Så jeg bare etterlyser, vi har det travelt, og skal vi kunne være troverdige for til innbyggerne,
som skal kunne velge, så bør vi allerede nå, for å hindre at vi kommer i der setting som Tønne sier, en måned igjen, så blir vi tegnet inn i en annen kommune, da bør vi heller kanskje være pro og ha kanskje allerede en intensjonsavtale vi kan kanskje vise til og få mer igjen for en slik som den der nå. Ja, jeg tenkte grunnen å si litt om det med å si nei til Lyngdal nå, så vil vi jo i utgangspunktet havne der vi i dag som egen kommune. Altså, da stender vi alene i utgangspunktet. Og status for det i dag er jo ikke så veldig lystelig hvis det at vi ser på hva vi har gjort i kommunen. Vi har sleit opp begge heimene. Vi har innført eiendomsskatt. Så vi har 2% eiendomsskatt på hytt og hus. Vi har 2 promille. Vi har 7 promille på verker og bruk. Vi har et veldig stort etterslep når det gjelder utbygging av barneskoler. Det er ganske klart at det hvis vi skal fortsette for eksempel som egen kommune, så er det klart vi har 5 promille vi kan plusse på eiendomsskatten. Det er forholdsvis mye. Det er 2,5 gang det vi betaler i dag. Hvis vi skal opp til 7 promille. Det vil ikke gi kommunen mer enn 5 millioner. Men jeg vil tro at de fleste av dere vil merke det hvis vi gjenger opp til 7 promille i eiendomsskatt. Altså, det er en grunn til at vi stemte nei til null alternativ. Det var egentlig til det Eivind Antusøy sa, så var det egentlig det at når det gjelder dette her med å få dårlig tid, så vil jeg minne om at vi hadde en debatt om det i et formannskap, eller utvidet formannskap strategisk blandgruppa, der i alle fall jeg tok det av året for å få tatt denne folkeavstemningen i Audendal så fort som mulig. Der Arbeiderpartiet ville uansett vente på å ha det på likt med Heggbostad. Ja, det gjør at vi får dårlig tid. Jeg mener at vi kan faktisk bare få gjort det så fort som mulig, og så må vi se på veien videre hvis det skulle bli nei. Det var kanskje meg som ikke følte nok med når Husøy snakket i sted, men du prekte om at det haster med å få fram en intensjonsavtale til, sånn at det da var 2. Men jeg fikk ikke med meg hvem du ville inngå den samtalen, eller de samtalen med for å få til en avtale. Jeg mener at vi skal i morgen diskutere alle alternativ. Vi har allerede på tøre om Hegebostad og Audendal. Det er ikke dødt det heller. Og jeg synes også vi skal få lov til å gå og forhøre oss litt om det kan være aktuelt å samarbeide med Lindesnes-regionen. Sånn som vi også mente sist gang sakene oppe. For å ha et alternativ til folket som skal stemme over 2 muligheter senere. Bra, takk. Da tror jeg vi går videre. Større Steinar. Du har satt deg helt bak oss sånn at jeg får mye trim. Det er bra. Ja, takk. Det er Steinar Fuglestøyd, hvis det ikke er noen som skjønner det. Jeg må jo først si at jeg var veldig imponert over alle de som kommer her på det folkemøtet. Vi er godt over 100 stykker her. Det registrerer det at vi er dobbelt så mange her som de var på sist folkemøte i Lyngdal. Det blir sagt sånn sett at det er ikke størrelsen det kommer an på. Men her kan jeg i alle fall si sånn sett at når det gjelder demokrati, så er det et klart bevis på at demokrati øker ikke proporsjonalt med størrelsen på kommunene. Demokrati kommer til jo større kommunen du vil få her, jo mindre demokrati vil du få. Det er det som jeg ser på det positive her med så mange. Så vil jeg stille noen spørsmål. Jeg kunne ha kommentarer, men dere brukte så mye tid av rådmannen først og den lange pausen. Så jeg tar et spørsmål her som gjelder da dette med den fellesnemnda.
Det tynne heftet vi fikk her, der står en del, men kanskje det er det viktigste det som ikke står. For noen ganger så vil du jo skrive ting sånn at ikke folk skal se det. Jeg gjør bare oppmerksom på det siste ordet som er skriven her. Mandatet til fellesnemnda er beskrevet i eget dokument. Og selvfølgelig kan du komme inn til den med å slå inn på en data og komme langt, langt inn i tingene, så finn alt der. Det er ikke der folket har sett. Jeg vil tippe det bitte for som er sett på mandatet. Det ser jo fint ut når det stender sånn sett at den fellesnemnda, som er en viktig nemnd, den skal jo sånn sett ta for seg da, og forberede den nye kommunen. Og det ser flott ut med 3 representanter fra Audendal, 3 fra Hegbostad og 6 fra Lyngdal. Så sier ordnerne det at i Mandal der er det bare det du ute etter en ting å bli store. I Lyngdal vil vi ha en ny kommune. Ja, men hvis de 2 små kommunene nå går sammen og ikke føler seg så vel oppi dette, så får de 3 stemmer fra Audendal, 3 fra Hegbostad. Hva gjør så Lyngdal? Hvordan har de sikret seg for å ha makta? Jo, de skal sitte med lederen. Og lederen har dobbeltstemmen. Med andre ord, de har utgangspunktet når vi skal bygge opp den nye kommunen. De har sagt seg, sett nærmest en veto. Det er vi her som skal ha makta. Vi skal ha lederen. Det forteller meg ikke så veldig mye heller om demokrati. Hadde de vært demokratisk, hadde de sagt som sånn sett, det er naturlig at det er en av de små, er det. Som i et kontrollutvalg så ville sagt opposisjonen bør ha lederen. Det var demokrati. Så vil jeg si noe sånn sett om den. Når det gjelder bare spørsmålet. Hvorfor skal Audnedal alltid være først ute når det gjelder noe i denne saken her? Nå skal vi ha en folkeavstemning altså i februar. Hvorfor, når vi utsetter den nå, så er det helt vel og bra er det. Men hvorfor må vi nå bli først igjen? Er det for å tilfredsstille fylkesmannen at vi er best i klassen og blir først? Eller er det taktiske grunner? Jeg tror jo det siste. Hvorfor kunne ikke vi være sist? Så vi ser hva Hegbostad vil. Så vi ser hva som skjer i Lyngdal. Det er et spørsmål. Og jeg har 5-6 til, men jeg tror jeg får gi den videre kanskje i første omgang hvis jeg får lov til å komme tilbake igjen. Jeg har noe når det gjelder ansettelsesgaranti. Ansettelsesgaranti står så fint. Du kan jo slå liksom at alle tror at ja, nå får alle beholde sin jobb frem igjennom. Ja, det håper vi jo sånn sett, det er greit det. Men når henne kan de da spare penger når det står samtidig her, dersom kommunene slår seg frivillig sammen, som vi ser her, så blir det innsparingene, stillinger innen støttestab og forvaltningsfunksjoner som kommer som følge av sammenslåingen. Den skal jo da gi inntekter. Men ned forbi så er det jo bare stort og greit ansatte som berøres av kommunesammenslåingen gis en ansettelsesgaranti, punktum. Hvorfor kan ikke det skrive frem til 1.1.2020? Men den vil de ikke ha, for det skal liksom gå som flytende over. Her er ting her som er utlagt. Det står masser av ting her som jeg kunne gå videre med, som ikke står nevnt, som er viktig. Takk. Er det noen som vil svare på den med det samme? Noen som har kommentar? Til det siste først, Steinar. Der kan jeg jo berolige med at du fikk det omtrent akkurat som du ville, og etter det du hamret løs på berettiget i forhold til de tingene når det gjaldt ansettelse med å kunne holde seg stramme inn på toppledelsen. Det er en garanti til første 2020, altså den nye kommunene, og det er frem i den perioden de er freda, for å si sånn. Når jeg kikker på radioen, stemmer ikke det? Så det at det punktet du hadde der og jobbet for at du måtte ha for å kunne ta og renske grann på toppen, det er noe undertegnet andre jobber hardt for at vi skulle få i på en fornuftig måte på den delen der. Så er det når det gjelder de andre tingene, det der med å være først, så tenker jeg at det er det noen grunn til å skulle være sist. For min del så kunne man være først eller sist, men jeg mener det er greit å gi et signal, ja vel, så sier Hegbostad jo kanskje mer det. Jeg visste at det nå Audendal sier nei,
Ja, så vil de kanskje tenke seg annerledes om eller de utenom. Og det å være først eller sist er ikke så viktig, men jeg tykker det er viktig å få avgjort det grann tidlig, så man kan komme videre hvis ikke når det skulle bli at det ble noe Lyngdal 3 eller 4. Sånn ser jeg på de tingene der, så får de andre slippe til med å svare på noe av det du spør om. Hva er det som vil? Skal være veldig kort. Til sist du sa, Tønnes, når denne avstemningsdatoen skal settes, det var jo temmelig mye diskusjon omkring dette temaet sist vi snakket om det, så det kan jo ikke bare være likegyldig. Og det mest riktige og mest ærlige er egentlig å ha samme dag for de to kommunene, så slipper man å tenke taktikk og hva som lønte seg og ikke lønte seg. Så det var mitt forslag, og det kommer til å bli forslag, mitt forslag videre også, at vi har samme dato for de to kommunene. Så vidt som jeg har følt med, så blir vi nest sist når det gjelder avstemninger. Lyngdal legger vel frem sitt resultat nå neste onsdag. Lindesnes skal ha avstemning i desember. Vi kommer i februar. Og så kommer Hegbostad. Jeg har ikke satt noe dato. Men jeg tror faktisk Audendal er nest sist. Og da kan det ikke være for tidlig. Da tror jeg vi går videre, fremdeles, Bagerst i salen. Jeg takker for den siste opplysningen som dette, men trenger ikke svar på hvorfor, til det med makt, med lederen. Hvorfor må lederen i den fellesnemnda der, og hvorfor må den være Lyngdal? Kan dere tygge litt på den? Ta det etterpå. Vi får et spørsmål her bakfra. Ja, jeg vil starte med å gi stor ros til administrasjon og politikere som nå i lengre tid har slitet med dette her. For det er klart at det er et overveldende prosjekt. Og da må man jo etter hvert prøve å få noe ut av dette her. Om det ikke er det vi ønsker primært, så hadde jo jeg også ønsket Midtre Agder, men det går ikke det. Det er for langt mellom Eiken og Marnardal. Og Åseral har for mye for seg selv, og det kan, jeg er enig med det. Jeg vil ha stemt som de stemte der oppe. Men samtidig så trykker jeg viktig å legge vekt på ikke bare tjenestetilbud, men trivselstilbud. Hvordan skal vi få det med trivselen i fremtiden, hvis vi her inne i disse grisgrendte bygdene skal føle at vi ligger lenger og lenger på utsiden, både av demokrati og velferd og samfunnsutvikling? Jeg er så gammel jeg kan minnes når vi fikk fjernsyn i Norge. Da ungdom i Finnmark så bildene fra Østlandet, da fikk de lyst til å flytte sørover. Og jo mer vi blander oss sammen med store kommuner som ligger med E39 og med kystlinje og alt det der, jo vanskeligere må det jo bli for oss småkommunene her å greie å opprettholde et sånn flott nivå som har hatt nå i en og to generasjoner. Jeg vil jo se utviklingen i denne kommunen har vært fantastisk. Men vi har jo stort sett sittet med roret selv. Selv om vi har strider og kjemper. Men resultatet tykker jeg er blitt veldig bra. Veldig bra. Men samtidig så er det inn i tida, og det er forståelig at vi må bli litt større. Audendal og Hegostad blir for små. Jeg tykker alternativet med Lyngdal er prima. Det er mange ting vi er felles med Lyngdal i holdninger og kultur og fellesskap, og da blir vi vel en kommune på ca. 12 000 mennesker. Det burde gå det. Men jeg kunne ønske at det på denne her seddelen vi skal ha folkeavstemningsuttrykk for stor mulighet for å velge om vi vil ha Lyngdal 4 eller Lyngdal 3. At det ikke er bare Lindesnes kommune som kan velge om de vil gå den ene veien eller den andre, men at vi som vanlige borgere også kunne gi litt uttrykk for det, hvis vi skal snakke om demokrati. Takk. Da tar vi de to innspillene som kom der, og så er det en til bag før vi kommer ned her igjen etterpå. Skal vi se, du var først, tror jeg. Sjansen på det som ingen ville svare Steiner på, om demokrati fra Lyngdal. Når vi jobber med dette, så tenkte vi vel som følger, og det er at med å sitte i den posisjonen som eventuelt de sitter for Lyngdal, så vil det jo være en prøvestein i de fire årene på hva egentlig de mener med å bygge en ny kommune.
Og jeg tror det vil bli ganske utrivelige arbeidsforhold og bli veldig tungt hvis at den dobbeltstemmen skulle bli brukt for mange ganger. Da stender jo at de skal tilstrebe å komme til enighet, og det betyr å gi og ta. Så i den størrelsen de er, så mente vi at det var til å svelge, og det er å ta og gi i sånne forhandlinger, og jeg tror ikke Lyngdal kommer til å misbruke det. Så er det en annen ting som ligger i den fellesnemnda her, som ligger ganske greit, det er at det er en total suverenitet hva vi gjør i løpet av de 4 årene fram mot kommunesammenslåing. Blant annet så er Udendal varslet inn det at vi i motsetning til noen av de andre kommunene henger langt etter med investeringer. Vi har ikke hatt låneopptak i Udendal blant annet i 6 siste årene. Og vi har noen investeringer, og vi har jo et stort kraftfond der noen kommuner vil ha solgt noe, og noen vil ta opp gjeld. Og vi har noen investeringer blant annet i skoler og veier og sånn som vi foretar i den 4-årsperioden. Og der stender bare at fellesnemnda skal informeres om de tingene der. Så i avtalen som er der nå, så er det, skal man selvfølgelig ikke bruke penger på noe som ikke er det beste for den nye felleskommunen. Men dere er ikke lagt noe bånd på det kommunestyret de årene fremover. Og det samme gjelder Lyngdal, og det samme gjelder Lindesnes, og det samme gjelder Heggbostad. Det er jo investeringer som de må ta som helst den nye kommunen må ta. Så jeg tycker att intentionsavtalen på det punkten fellesnämnden är inte skummel i den förstånden, men jag menar att Lyngdal må ta det ansvar med att vara med en dubbelstämma. Var det svar på den, så hade Jens någon spørsmål där uppe. Jag vet inte om någon kan kommentera något på det. Jeg tenkte bare på det som Jens nevnte om vi burde hatt et valg mellom Lyngdal 3 og Lyngdal 4. Nå har vi lagt opp til at vi skal ha en avstemming i februar. Da har Lindesnes sagt hva de vil, så det at, da er det ikke sikkert at det der er noe, eller noe Lyngdal 4. Det må vi bare vente oss og se hva vi ser overnytter. Ja, det er ikke alt vi kan bestemme selv. Vil du ha en kommentar til det akkurat den? Ja. Ikke det den siste, men jeg tenkte i forhold til dette med lederen av fellesnemnda. Det tror jeg mest ikke står at Lyngdal skal ha den. Og skulle det stå det, så er jeg ikke redd fra Lyngdals sida å gi den ifra meg. Det er det viktigste spørsmålet, det er at vi skal bygge den i fellesskap. Så står det det, så skal jeg være den første til å dele den, og at en av de småkommunene skulle få den. Det var jo relativt avklarende. Da tror jeg vi går videre opp i salen. Jeg har et spørsmål til alle partiene. Når det skal være folkeavstemning nå i februar, kan hvert enkelt parti fortelle om den vil ta hensyn til hva befolkningen sier? Ja, takk. Kan dere tenke på hvem som skal begynne mens jeg er på veien her? For oss er det veldig enkelt. Vi i AP har sagt at vi ønsker å gå bokstavlig etter hva folket sier. Om det er to som møter opp og stemmer for noe, så går vi for de to. Så enkelt er det. Ja, jeg kan bare gjenta det jeg sa i start, at vi går bokstavlig etter folkeavstemningen. Senterpartiet, de hører på folket, så vi tar hensyn til det som blir sagt her. Ja, da er vel jeg den som har tillatt meg tidligere i formannskap og sagt at jeg har lyst til å se på fremmødeprosenten og
hvor close race det er på avstemmingen. Dette er en rådgivende folkeavstemming, og det er ikke noe tvil om at vi vil legge stor vekt på det, men samtidig så har vi jobbet mye med saken, sånn at jeg har lyst til å si at det er en rådgivende avstemming for meg, men så er jeg en av fire i KrF, og skal også være med på at det er flertall i den gruppa som bestemmer. Ja, nå er jeg så heldig jeg sitter ikke i kommunestyret, så det behøver ikke å mene noe om det. Men vi har vel sånn sett sagt at det er vanskelig å komme utenom i folkeavstemning. Men det er klart at det blir jo litt pussig hvis du kommer under 50% oppmøte på en sånn i folkeavstemning. Og så 30 i all, cirka halvdelen av deg sier nei. Så er det egentlig bare 5-26% av folket som sier nei. Det kan bli litt pussig, men det er ikke enkelt å gå utenom i folkeavstemning. Alle har anledning til å stemme, og selv om det er rådgivende, så har det jo en tendens til å bli at i folkeavstemning den blir stort sett fyt. Byggeliste er den klare oppfatningen at det er folkeavstemning. Og først vi har gjengt ut med at vi skal i folkeavstemning, så kommer vi til å fyre det som er der. Og bekymringer for lag valgdeltagelse i Audendal, det måtte vel i første gang i historien, så den tror jeg ikke jeg skal være redd for. Ja, og nettopp for så vidt det som de er inne på her, altså det å lytte folket, det er jo grunn til å gjøre det når det er såpass mange som kommer og setter seg inn i ting som de gjør i dag, så det er jo absolutt all honnør til dere. Då tror jag det var din tur. Ja. Samma kort. Ja. Jens Ågedal sa det var så långt ifrån var för långt mellan Eiken och Marendal, men det är faktiskt längre mellan Sveindal och Skjærgården i Lyngdal. När det gäller alternativ här så syns jag kanske det är detta med inlandskyst som är det viktige. Dette om at vi skal ha som alternativ 2, om vi skal ha med Lindesnel, eller en dag om vi skal gå til Mandal. Jeg tror ikke det er så veldig mange, veldig aktuelt. Den store, sånn som jeg ser det i alle fall, jeg tror mange andre, så er det dette her med å beholde en innlandskommune som er det vesentlige. Og hva er noe alternativet hvis det blir nei til en sånn folkeavstemning? Det er jo flere. Det ene er jo faktisk null alternativet. Det må være lov for et nytt kommunestyre å ombestemme seg. Og det vedtaket som ble gjort her i vinter, det var jo først og fremst på at den ikke skulle gå videre med det. Men nå ser han satt seg mer inne og ser hvilke alternativer han har. Så da går det jo an å forandre mening. Det er merke sagt at jeg personlig ser det som det beste alternativet, men i alle fall mye bedre enn å bli en del av en kystkommune. Andre alternativer er jo det å gå sammen med Hegebostad, punktum. Så kan jo hva som skjer videre, det kan godt tenkes at det som skjer videre er at Åseral ombestemmer seg. Ikke umulig, eller enda blir tvunget. I tillegg, jeg er ikke så sikker på at Bjelland er så veldig bekvemme med den løsningen de nå er i ferd med å gå inn i. Det er de ikke. I neste omgang kan de ville søke seg over en sånn kommune. Og dermed er vi faktisk tilbake til nesten et Midt-Agder-alternativ. Det kan faktisk også skje, mener jeg. Takk. Det var en kommentar fra Høyres representant. Ja, nei, jeg tenkte litt på dette her med motsetningene mellom kystkommuner og innlandskommuner. Det virker nesten som det er noe som er konstruert opp nå i forbindelse med kommunesammenslåinger, for det at så lenge jeg kan minnes, så har vi vært avhengige av kystkommunene oppe ved Dalom her. Noe av det første jeg kan minnes, det var faktisk hestetransport med stav, som gikk til Snik.
Og hvis vi ser på hyttefolk i Åseral, så vil jeg tro at det mesteparten av de har bosted i Mandal. Og jeg har mange hytter i Åseral som er eikt av mandalsfolk. Så akkurat disse her motsetningene imot innland og kystkommuner virker for meg litt oppkonstruert. Jeg tror det er andre ting som gjør at vi har litt problem med å samarbeide med Mandal, sånn er, eller akkurat at det ene ligger med kysten og det andre ligger i innlandet. Vi er nok så avhengige av hverandre. Det er bare noen sånne tanker. Ja, det er jo et poeng dette med avstandene som stadig noen kommer inn på, altså der er langt ifra det ene til det andre. Det har forandret seg siden 60-tallet, den forrige gangen det var en kommunereform. Og nå er det jo lenge mellom hver gang folk behøver å reise til rådhuset. Det er de som jobber der som skal der. Men akkurat denne rådhuset ligger, jeg har prøvd å spørre noen folk om det av og til, når vi diskuterer. Kan du si, var du på rådhuset sist? Og de som ikke jobber der, de har jo som regel ikke vært der så veldig ofte på en stund. Og sånn er det kanskje med mange ting. Det er nye løsninger, det er andre ting. Som andre forhold som vi må tenke inn i dette enn det var på 60-tallet. Og kanskje en ny kommune som vi muligens skal bestemme oss for nå, og den skal være 51 år, eller 30 eller 40 eller et eller annet. Vi skal snart gå litt videre, men hvis det er et par korte spørsmål til, så tar vi det kjapt. Ja, jeg skal prøve å summere opp noen ting som jeg fikk på lappen her. Det ene er vel til rådmannen for så vidt. Du sa det kom en innstilling eller brev fra departementet nå rundt ny inntektssystemet. Den skulle på høring i desember. Men den skal vel høres da på seg rundt hos kommuner, skal vel inn til Stortinget for videre behandling. Er det satt noen dato for det? Jeg vet ikke om du kan svare noen andre av de som er i rådmannsapparatet. Det er det ene, og så må bare få stille et spørsmål til Arbeiderpartiet. Altså, jeg oppfatter ikke helt nyansene her, men du ikke ønsker flere alternativer på folkeavstemninger, sånn som jeg oppfatter det. Men ligger det underforstått at du ikke vil gå da i forhandlinger med den nye Mandal, den nye Lindesnes, og gjøre det ferdig før folkeavstemningen kan skje i Audendal? Det er et konkret spørsmål du kan utdype det litt grann. Og så er jeg registrert at aviserne har kastet seg inn nå i debatten. Lindesnes har kastet seg inn på kanskje veldig for den nye Mandalskommunen. De var i hvert fall aktive, og Farsundsavis hadde en leder som stilte vel et spørsmål rundt hvor aktuelt og interessant det var for Lyngdal å være Lyngdal 3. Altså det er bare kanskje en kommentar for Lyngdalsordføreren på det, hvor aktuelt det er, altså om Farsundsavis gjenspeiler folkemeninger i Farsund, eller kanskje de har teget stemninger i Lyngdal, eller de bare har teget for egen mening. Så det var tre spørsmål, hvis du klarer oss å sortere det ut. Skal vi være gjester begynne først? Ja, det er bra. Når det gjelder lederen i Farsunds avis i forhold til dette, så er vel han ikke noe Pro Lyngdals venn i disse dagene, og han har vel ikke vært det i lang tid. Han prøver nok å svare til Lyngdal det beste han kan i forhold til at ikke vi skal lykkes i dette alternativet. Det er grunnen svar på det. Jeg tror Lyngdals befolkning er vel... jeg tror de har den samme oppfatningen som både Lindesnes, nei, fra Audendal og Hegebostad, at vi ønsker primært et Lyngdal 4, men vi gjenger for et Lyngdal 3. Jeg vet ikke om det var svar nok på det. Når det gjelder Lindesnes avis, så har jeg vel vært litt krass den veien nå, at... dere er jo tross alt en del av Lindesnes område dekket Audendal Lindesnes, men jeg føler at dette alternativet Lyngdal 4 er på langt ned fenger den oppmerksomheten, spesielt i det siste som nye Lindesnes har fått. Takk til deg. Da går vi videre til Arbeiderpartiet. Konkret spørsmål. Konkret så vil jeg bare si at det som var utgangspunktet for kommunesammenslåingsdebattene i kommunestyret forrige gang, det var det at Lindesnes kommune og Audendal var de to mest naturlige samarbeidspartnere ned mot kysten. Det er det fortsatt. Og når det er folkeavstemning i Lindesnes i desember, hvis det skulle bli slik at de stemmer å gå mot Mandal, da vil Lyngdal-alternativet plutselig være redusert.
kanskje i verste fall Lyngdal 2, hvis Hægostad trekker ut. Da vil det være naturlig at vi i morgen løfter muligheten for å kunne følge Lindesnes retning Mandal. I alle fall ha et alternativ som vi kan faktisk se på, i stedet for å låse oss fast til noe som ikke innbefatter Lindesnes i fremtiden. Det var det som jeg svarer på. Da var det en kommentar fra Seland. Til det siste fra Arbeiderpartiet her, så er det jo helt klart det at jeg tycker det er en helt ærlig sak å ønske, om ny Lindesnes kommer frem og være tydelig på den biten, litt mer tydelig for hver gang huset gjorde. Så det er egentlig veldig greit, men bygglister, vi mener det at både Lyngdal 3 og Lyngdal 4 er gode alternativer. For vi mener i forbygglister at Lyngdal 3 har sine fordeler med at vi kanskje ikke er så mange, for vi ikke så glad i å være så mange, vi liker ikke kommunesammenslåinger primært. Men så er det vi har med Lindesnes, så blir vi det større for den større tyngden der er, og vi har jo den aksen ned hele Audendalen. Så derfor så mener vi det er positivt om Lindesnes er med, men om ikke de er med, så er det valget de må ta selv. Ja, vi får en kort en på den igjen. Ja, replikk. Poenget for meg, det er det at hvis Lindesnes går mot Mandal, så er det det spørsmålet, hva er best for Audendal i fremtiden? Er det å være listerorientert, eller er det å være Mandal-Kristiansandsorientert? Er det den aksen som vi tjener kommunen? Og det er noe vi må ta et valg på. Men utgangspunktet er jo at vi vil ha et valg. Jeg sier at det er best å gå til Mandal, at vi skal ha en mulighet til å gå dit hvis ikke noe annet foreligger, og da blir det null alternativ som vi står tilbake med. Er det bedre da, hvis det tønnes? Den vil jeg gjerne ha. Det er ikke lovlig med kommentar til kommentar, men den må jeg ikke holde. Hvis du ikke minnes de andre folkemøtene, og du ikke minnes valgkampen, så vet du ikke her veldig tydelig hva huset sa. Det var å si nei til kommunesammenslagning. Det var det han hamret løs på da, og nå beskyldte han meg for å stå alene. Så det er jo grann interessant. Men jeg tycker det er helt ærlig, men det er klart, du må ha tro på det for å ytre et nytt ønske, for eksempel som huset sa, og få fram den muligheten. Så må du i alle fall ville oss selv. For meg virker det veldig meningsløst å ytre et, hive fram et forslag hvis ikke du faktisk tror på det selv. Men jeg tycker det er en helt skvær sak å han ønsker Mandal. Da begynner jo tida å gå ganske fort, men vi har bare en kommentar til den igjen. Kort. Det tredje spørsmålet var egentlig det første da, til rådmann, så hvis du minnes det. Det begynner å bli sent. Vi skal ta den fort. Det er spørsmål om nye inntektssystem og høring. Får du, Dag Petter, rette meg hvis jeg sier noe feil nå, men jeg har ikke lest noe konkret om hvordan den høringsprosessen blir lagt opp. Men det som står i stat, det første som kom at det skulle, i det hele tatt skulle ut på høring, det kom i forbindelse med statsbudsjettet. Forslaget fra regjeringen skal legges frem i forbindelse med kommuneproposisjonen i mai og behandles av Stortinget i juni. Og så er de da lagt inn nå at de skal sende ut et høringsforslag før de legger frem sitt endelige forslag for Stortinget i desember. Men hvordan de legger opp den høringsprosessen, det vet jeg ikke, men det er vel naturlig at kommunene sannsynligvis blir en av flere høringsinstanser. Men nå rister Dag Petter på... Nei. Det begynner med at de skal konsultere KS. Ok. Ok. Så det begynner der. Men det er jo sikkert stor oppmerksomhet om dette, og sikkert mulig å uttale seg, enten en blir invitert til det eller ikke. Men da er det sånn at det er så uklart at det den høringsprosessen, den vet vi ikke hvordan regjeringen ønsker å legge opp. Men det kom et forslag i desember, det er det vi har lovt. Ja, sånn som jeg har skjønt, så skal Stortinget behandle dette i forbindelse med kommuneproposisjonen i juni. Og det skal gjelde fra 2017? Ja, gjelde fra 1.1.2017. Det er jo i alle fall en viktig ting, dette med økonomien og de signalene som kommer nå, for så vidt for vårt valg av retning videre.
altså muligheten for å stå alene, den vet vi jo blir trangere, er det riktig å si. Og de signalene som kommer nå i løpet av desember og videre skal behandles, de gir tyngde til den frykten eventuelt. Det var et spørsmål her. Nå må vi ta det veldig fort. Ja, hei. De fleste kjenner kanskje ikke meg. Jeg heter Kevin Karlen. Jeg er tilflyttet på Valand. Jeg bare lurte på i hva grad og periode den intensjonsavtalen gjelder. Det er snakk om at ting ikke blir lagt ned. Er det bare frem mot 2020 så blir alt lagt ned, sentralisert? Det var spørsmålet mitt. Ja, noen som kan svare ja eller nei til den? Ordføreren får ta jobben. Hvis ingen vil si noe, så sier jeg bare at dette er en avtale, en ønskeavtale mellom de kommunene som nå har hatt et samarbeid. Sånn vi ønsker det skal være i den nye kommunen. Og da tror vi at vi kan ikke binde det kommunestyret som er etter 1.1.2020. Men dette er ønskene som ligger til grunn, og vi har vel ikke så veldig... Altså, vi kan ikke godt si at vi ikke tror på at de som blir valgt etterpå, at de ikke vil prøve å følge opp den avtalen som er framforhandlet. Den tiltroen har i alle fall jeg til de politikerne som kommer etter, de som har forhandlet nå, at de ønsker det samme gode for hverandre som det vi har ønsket nå. Så jeg tenker den er ikke juridisk bindende, men jeg tror det er noe som de vil lese og ta som førende for den nye kommunen. Husøy? Ja, det synes jeg var et veldig vagt svar fra KrF. Den avtalen som du spør om er jo ikke, som du sa på slutten, noe annet enn det som står der. Det er ikke noen juridisk binding. Et nytt kommunestyre, et nytt bystyre kanskje, skal avgjøre om de ønsker å gå for den avtalen eller noe helt annet. Og alle erfaringer fra tidligere sammenslåinger viser at nye kommunestyrer tenker på nytt. De skal ta hensyn til budsjett og hvor folk bor. Det er faktisk det beste du kan komme i avtale. Det er en type avtale som dette her. For i det vi slår inn i håp, som, og avtalen vil jo egentlig begynne å virke fra 1.1.2020. Frem til da så skal vi jobbe og bygge frem de tingene som gjør at vi kan etterleve denne her. Da vi er jo det enkelte parti som stiller til valg i 2019 da. Forhåpentligvis med hjelp av de som kommer fra de andre kommunene som er slår inn i håp, lage et partiprogram som vi tar hensyn til denne her, og hvis det er noen partier som ikke tar hensyn til denne i sitt valgprogram, så vil faktisk det være opp til velgerne å se om at det var det partiet de ville stemme på. Så jeg er ganske sikker på at i forbindelse vil dette virke temmelig greit. Som jeg også vil fremheve med en sånn avtale, det er at juridisk bindende og ordet som blir brukt om det er vitt huset like godt som meg at det kan du ikke lage i sånne ting. For ingen kan lage avtaler med seg selv. Altså når vi er en juridisk enhet for 2020, så er det ingen avtale du kan lage med deg selv. Så sånn sett er det dette beste vi kan. Og jeg mener det har gjort en god jobb i for samtlige kommuner og vist rauset for å lage avtalen. Mens jeg er på vei opp da, så kan jeg jo si at til og med vi på Sveindal, som har vært en vorte i gamle Audendal kommune, vi har jo faktisk hatt det greit. Hei hei, mitt navn er Karina Bjørmo. Takk til de folkevalgte som gjør en stor jobb i en krevende periode. Men som en vanlig menigmann så tykker jeg må tillate meg å være litt skeptisk til en storkommune. Jeg er en av de som ikke er enig med Erna og Sanner som definerer lokaldemokratiet. De har bestemt seg for at alt som er stort er best, uavhengig av hva statistikk viser og hva folk føler. Lokalt folkestyre er vel faktisk noe som innbyggeren er i stand til å påvirke utviklingen i eget lokalsamfunn. Så, hvordan kan vi påvirke vårt lokalsamfunn tilstrekkelig når fordelingen rundt bordet i Lyngdal Rådhus
bli så skjev. Lyngdal 3 skal visst ha 35 representanter, og da tenker jeg hvor mange av de kommer herifra, og hvor mange av de vil verne våre interesser. Holmer Hoven, han var visst ute her og ridde igjen. Han var ute og kommenterte at folk kom bare til å stemme med følelsene sine. Og det kan godt være de gjør, for vi er vel ikke annerledes enn Holmer Hoven. Vi må ha informasjon pluss og minus hvis vi skal ta en avgjørelse. Og hvis vi får ikke bare bli solgt denne intensjonsavtalen, så vil jeg si nei, jeg stemmer ikke bare med følelsene mine. Det tar jeg meg nær av, for å si det sånn. Jeg er opptatt av hvor mange representanter jeg får som stemmer i min favør. Og så ble det nevnt her av Senterpartiet at dette med barn og barnebarn. Hvordan odds er det å sende videre til barn og barnebarn? Jens Ågedal nevnte jo at vi har samme holdninger og kultur med Lyngdal. Ja, jeg kan være enig i det per dags dato, men det kan skifte så å si i løpet av en periode, og i hvert fall når det gjelder barn og barnebarn. Forandres med generasjoner. Flertall rår, og ikke god viljen i politikken. Min mening er at en stor kommune ikke er mer robust. Tvert imot så virker det til å bli litt mer spesialisert byråkrati, og en blir mer distansert i møte med innbyggerne. Og jeg vil spørre spesielt KrF, hvis du kan minnes det spørsmålet, for jeg har fylt litt mer på i det du har slått fram på mot at du stemmer for Lyngdal. Dette med den skjeve fordelingen rundt bordet i rådhuset. Jeg vil gjerne ha en kommentar for deg på det. Så er det en annen ting, og det er at sentralisering. Jeg tror det er ganske udiskutabelt at dette forsterker sentraliseringen. Så er det noen som sier, kanskje høyere folk, for å si det rett ut, ja, men vi kan ikke stoppe sentraliseringen. Men da tykker jeg det er rart at folk som bor her i distriktene rundt forbi, vi trykker på en knapp som virkelig skyter fart på den fraflyttingen der. Når det gjelder gründere, når makt og offentlig forvaltning flyttes, er det da attraktivt å etablere seg som gründer her? Så har jeg et spørsmål til Senterpartiet og kanskje til Eivind Husøy, for dere har vært litt, i hvert fall Eivind Husøy har vært opptatt av det å bli utkant. Jeg lurer på, hvordan ser du på det? Er den kampen tapt, tykker du? Jeg mener i hvert fall at vi har mye å tape, og dersom det er en sjanse i havet, sånn som jeg tykker Arne Georg har vært litt inn på, det setter jeg pris på, så håper jeg at lokalpolitikerne er sterke og stender imot. For jeg ser at for regjeringen så tykker jeg det kommer nye ting hele tiden, både trusler og nye bestemmelser. Ja, til slutt, jeg vet ikke om jeg skal kalle det en oppmuntring til folk som meg, da, som er veldig negativ til storkommune, så var jeg så heldig at jeg fikk prekt med han Per Ola Lundteigen i dag. Og han sa, ikke hør på truslene fra regjeringen. Jeg vet ikke om det er sant. Men jeg vil gjerne ha et svar fra Eivind Husøy også på det. Ja. Ja, vi går mot avslutning om ikke lenge, og hvis disse nye ordførerne, eller de naboordførerne våre, skal få si litt, så må vi få noen korte svar. Det var mange spørsmål. Men noen som vil begynne, du fikk et konkret et. Jeg fikk et konkret spørsmål om fordelingen rundt bordet i det nye kommunestyret. Og jeg tenker at det vet vi veldig lite om. Den blir i alle fall ikke i prosent av innbyggerantallet. For jeg gjør kanskje regne med at det blir partiliste i den nye kommunen. Det ville sikkert ikke være så lurt at vi startet
bygdeliste i de forskjellige delene av kommunen for oss å ivareta våre egne interesser. Og da kommer det litt an på hvor mange av dere som vil engasjere dere i et politisk parti i den nye kommunen. Og er vi mange som bryr dere om lokalsamfunnet vårt og engasjerer dere, så kan vi også ha en sjanse for å komme opp på listene, sånn at det der blir en større andel fra Audnedal og Hegebostad i det nye kommunestyret enn det som folketallet skulle til seg. Så jeg tenker at det har veldig mye med engasjementet vårt for den nye kommunen, hvor mange vi blir. Kom tilbake. Det var Høyre først. Ja, jeg vet ikke om jeg har noe sånn konkret svar på det som ble spurt om her. Jeg har bare lyst til å si til slutt at jeg begynte vel kvelden med å si at denne intensjonsavtalen er et gullkantet papir for Audendal. Og det tror jeg folk ser vi står med, for det at det blir å se på bakgrunn av at vi får dårligere økonomi i kommunen. Vi har sett det gjennom flere år, at økonomien er på vei ned. Og vi har hatt et ansvar nå i denne fireperioden jeg sitter og prøver å gjøre så godt vi kan med de pengene vi får tildelt. Og dette med kommunesammenslåinger er noe av det samme. Vi skal prøve å finne den løsningen på dette som er best for Audendal kommune. Det blir ingen dans på rosa om vi kommer inn i Lyngdal 4. Det må da ingen tro. Det blir slåss om hver eneste krona som det har vært. Men vi tror, i alle fall meg og mitt parti, for å si det sånn, er blitt enige om at dette er det beste vi kan by innbyggerne i Audendal. Her får vi mest igjen for de pengene som vi blir tildelt. Det er mulig vi tar feil. Jeg tror ikke det. Jeg er helt overbevist om at Lyngdal 4 er det som er best for Audendal. Men det blir ingen dans på rosa, altså. Jeg kunne godt by opp en ordfører på en dans i kveld, som det blir gjort andre plasser, men jeg vet ikke om vi skulle danse gammel reinlender, eller polka, eller et eller annet. Det ble så mye danseprat, så da må vi ta mikrofonen fra. Bare en konkret svar til deg. Å være en utkant i lokaldemokratisk sammenheng, så er det alltid en bakdel. Det gir redusert innflytelse. Dette vet man jo fra før av. I Trøndelagskommuner lenger nord, så har en kommunesammenslåing medført mindre aktivitet i kommunene og mindre aktivt politisk bestemmelsesmulighet. Og hvis, som Jensen sa i sted, hvis du, vi er 20% av folketallet i den nye kommunen, Lyngdal 3 eller 4, ja, så vil vi ikke sitte igjen med så mange representanter hvis vi skal følge statistikken som folketallet tilsier. Jeg var selv med i bystyregruppa i Kristiansand i noen år. Det som viser seg var at hvis du var veldig aktiv for små utkanten i Kristiansand by, så fikk du ikke plassen på lista neste år, neste gang det var valg. Så utkant, det er negativt. Det som vi, uansett hvilken kommune vi skal slå sammen med, om det skulle bli Lyngdal 3, 4, Mandal, så vil det bli en utkant. Det må vi bare være forberedt på. Men det er jo det alternativet som gir oss best fordeler med tanke på lokal industri, veier, jernbane, at vi kan beholde mest av det. Det er det alternativet som vi bør velge. Takk. Det var Senterpartiet. Ja, det var bare en kort svar til det på det med landbrukspolitikken. Det er jo ikke Senterpartiet helt fornøyd med Lyngdal. Men nå er jo heldigvis Hegebostad styrka i Senterpartiet, og sammen så tror jeg vi skal reise til Lyngdal og så legge press på dem på akkurat den biten. Den tingen som jeg ikke der har lagt noe vekt på, noen mener det er ikke viktig, men for bygdelister så er faktisk det å holde i håp med Hegebostad veldig, veldig viktig. For uansett henne med havne, på grunn av det er jo sagt tidligere fra fylkeskommunen, at hvis den interkommunale ungdomsskolen ryker, ja, så er det dårlig tid for videregående skole her. Så enkelt er det.
Det er en ting som jeg tycker er veldig viktig å tenke, så derfor håper jeg endelig at Audendal og Hegbostad gjør det samme når vi gjør noe, og passer på hverandre og henger ihop som best det. Utenom det så er det jo grann interessant, der er varslet grann at det skal bli diskusjon om dette med hvordan denne her stemmesedlen skal se ut i morgen kommunestyret. Det blir direkte overført, så da kan de høre, det blir grann interessant å se hva som skjer der. Ja, håper alle har fått noe å tenke på, kanskje blitt litt klokere før vi skal gå inn for en avstemming, hvis den kommer en gang. Håper på det. Vi må sette av noen minutter til hver av ordførerne, når dere har kommet. Vi har en ivrig mandalitt her som gjør det. Skal vi rett og slett være generøse og si at du får et minutt? Et minutt, ja. Even Sagerbakken fra Mandal. Jeg synes det er synd at Mandal har gitt det inntrykket de har. Og jeg vil bare ta noen ting som vi i Mandal har tenkt, for vi er absolutt for å lave en ny kommune. Og i vår fellesnemnd så har vi 5 representanter fra hver kommune, 5 fra, i den intensjonsavtalen, 5 fra Lindesnes, 5 fra Mandal, 5 fra Mandal, for vi tenker at de vil det beste til å bygge en ny kommune. Vi skulle ønske Audendal var med, fordi at vi ser at det er, det er geografiske forhold som gjør at vi henger sammen. Vi har dalføreren, vi får ny E39, vi har ikke hatt en listerpakke som Lyngdal har vært en del av, men ønsker å få til en Lindesnespakke, hvor vi kunne utvikle veiene fra, og jeg håper jo også at Lindesnes går til Mandal, men fra Spangrei oppover dalen her, og fra Strømsviga oppover dalen i Marnedal, og kunne utvikle veien mellom Marnedal og Audendal. Vi har et spennende næringsliv. Den har Konsmo-fabrikker her i Audendal, som ville vært en veldig viktig industriplass, arbeidsplass i en stor kommune også. Og vi har også et trebruk her. Både Marnedal og Audendal står for en stor del av tømmerhogsten her i Agder, og som kunne da ha utviklet eksportvei i forhold til Mandal og Strømsviga. Og vi ville fått en kommune som på like linje med Lyngdal 3 og 4 ville ha 2 jernbanestasjoner som vi kunne lagt et felles press på for å fått jernbane og hyppige til Kristiansand. Og hvorfor det? Jo, for å gjøre det attraktive kommuner å bo i. Så jeg håper at det kan gi et bidrag. Og Mandal har et nytt positivt bystyre som er veldig for å lave en ny kommune. Ikke at Mandal skal svømme som sunnmøringer, men mer som sørlendinger. Takk. Det er lange minutter i Mandal. Vi får se om Lyngdal er kjapp og god, men si det du trenger. Ja, jeg har jobbet med dette prosjektet, og jeg føler det at den kjemien vi har hatt i dette prosjektet, den har vi hatt ifra, kanskje ikke fra dag 1. Vi har jobbet en del for å komme der vi er, men kjemien er nå ganske mye bedre, og jeg har stor tro på dette. Jeg tror at vi får med oss Lindesnes også. Jeg tror det helt til den 7. desember at Lindesnes kommer til å gå denne veien. Så jeg er ikke redd for å tabe. Jeg faller høyt hvis jeg taber, for jeg har sagt det hele tiden. Og grunnen til jeg tror det er at Lyngdal ble by for 14 år siden, men den bystatusen, den sitter ikke djupt i Lyngdalen. Han er mye mer en bygdefant eller en bygdeslask knyttet opp til det samholdet vi har hatt opp gjennom tiden. Jeg er selv født på en gård. Jeg har vært med og kjørt igjen både høy på traller og melka kua, og jeg har gjengt på reinladerkurs for Odd Arne. Så jeg tror vi har mye av den samme trivselen og den samme kulturen i disse 4 kommunene. Så jeg håper inderlig dette skjer. Takk til deg. Skal vi gå til Hegbostad? Som noen nabo, så skal liksom jokeren i spillet her få komme til slutt. Hegbostad har jo, ja, vi har jo sakket prosessen litt. Jeg tror det var viktig for innbyggerne i Hegbostad at vi brukte litt mer tid. At en fikk med seg de signalene en følte en kunne få med seg. Så må de bare beklage overfor samarbeidspartene at en stikker kjeppene i julen, men en må jo tenke på sine innbyggere og sin kommune, og få en best mulig prosess der. Senterpartiet hadde som
en sak i valgprogrammet at en ønsker fortrinnsvis sammenslåing med likeverdige kommuner. Midtre Agder var vel det som fikk flest stemmer i en sånn liten undersøkelse etter folkemøtet som var i Eiken i mars. Dette her med likeverdige parter er vel en følelse som er ganske sterk hos mange. Jeg må nok si at jeg etter hvert som jeg blir mer kjent med prosjektene, så tenker jeg at partene i Lyngdal 4 er egentlig ganske likeverdige parter, selv om det er kystkommune og innlandskommune. Det er kommuner som har mye av de samme driftsmessige forholdene. Alle har drevet med et ganske stramt budsjett, og økonomisk sett er ganske like. Og så er det også hvordan alternativet har han. Nullalternativet er enda er ikke lagt på is i Hegebostad, men det er klart, en ser jo at det er store økonomiske utfordringer med det. Videre framdriftsplan er heller ikke satt fast ennå. En håper at en kan få spikret den før jul, men den er ikke vedtatt ennå. I løpet av våren er det som er vedtatt, så det er ikke så veldig konkret. Det var det jeg ville si. Takk. Ja, kjære alle sammen. Veldig trivelig å være her. Jeg er nok en av de som faktisk synes at dette arbeidet med kommunereform har vært utrolig spennende og veldig positivt. Jeg tenker at vi kan ikke gå baklengs inn i fremtiden. Og til tross for at jeg er ordfører i en liten kommune, så er jeg helt overbevist om at mine innbyggere vil ha mest igjen for at vi nå klarer å rigge en god kommune for fremtiden. Og så tenker jeg ofte på at i 63, da var faktisk Lindesnes kommune tre kommuner. Det var ingen som i 64 hadde lyst til å slå de kommunene sammen. Jeg tror ikke det var en eneste sjel, men det ble gjort, det ble tredd nedover hodet på oss. Men når vi ser hvordan vi har det i dag, så er det jo ingen av oss som skulle ønske det annerledes. Og jeg tenker at nå er tida inne for å rigge oss for de neste 50 årene. Og jeg synes faktisk at vi har gjort et utrolig godt arbeid. For Lindesnes så er det selvfølgelig litt krevende. Vi er så heldige, og vi ser litt positivt på det. Vi befinner oss mellom to flotte bykommuner. Og det ble veldig tidlig klart hos oss at vi ønsket å utrede to likeverdige alternativ. Det vil si at vi har hatt det rimelig hektisk i den senere tida, for vi har da to prosjekt som vi følger like tett. Og så har vi jo politisk vært veldig tydelige på at vi ønsker at det er innbyggerne i Lindesnes som skal ta retningsvalget. Jeg tror faktisk jeg er en politiker som ikke har noe problem med å ha veldig sterke meninger om det meste. Så jeg kunne veldig gjerne bare bestemt dette på egen hånd. Men vi tenker at skal vi få aksept for det valget som en endelig tar i befolkningen vår, så må faktisk innbyggerne på banen. Hadde 11 kommunestyrerepresentanter valgt enten Lyngdal 4 eller Nye Lindesnes, så tror jeg faktisk at det hadde blitt nærmest veldig, veldig ugreie tilstand i hvert fall i Lindesnes kommune. Mange hadde følt de ikke ble hørt. Når vi nå åpner for en folkeavstemning, 6. og 7. desember, og også gi muligheten for forhåndsstemming i 2 uker i forkant, så lar vi faktisk innbyggerne våre komme på banen. Og til tross for at dette skal være en rådgivende folkeavstemning, for det sier loven at det skal være, så har vi vært veldig tydelige på at vi vil lytte til innbyggerne og gjøre det de mener vil være det beste. Og så har jeg selv vært veldig tydelig på at begge alternativene er veldig gode. Og vi er sånn sett heldige som har to gode alternativer å velge mellom. Så kan jeg nok være så ærlig og si det at
Det var nok veldig mye bedre framdrift i Lyngdal 4 enn det var i Nye Lindesnes en god stund. Så registrerer jeg jo at det har vært et valg. Vi har fått bystyrerepresentant i Mandal som er veldig mye mer frem på nå. Det tror jeg mange setter pris på. Det er så spennende at jeg tør ikke stå og si hva innbyggerne i Lindesnes kommer til å lande ned på. Men i likhet med mange i salen her, så tenker jeg at vi trenger en mangfoldig kommune. Og vi er en del av samme dalfører. Og jeg har opplevd å ha et utrolig godt samarbeid med Tønnes og nå ny ordfører i Reidun. Og jeg føler faktisk at vi tenker veldig likt om veldig mange saker, om veldig mange ting. Så har dere selvfølgelig sett at ordføreren i Lindesnes har vært ute på dansegolvet og danset vals med ordfører Andersen. Nå skal ikke jeg røpe for mye, men jeg har rett og slett vært ute og danset salsa med Tønne Seland mens han var ordfører. Så danse gjør vi i grunnen i alle prosjektene. Så det er ikke dansingen som skal avgjøre hvor vi går hen. Vi jobber iherdig for å spre god informasjon til våre innbyggere. Og så er jeg og alle andre veldig, veldig spent på hva de velger. Det får vi la bli opp til innbyggerne, men nå er det dette prosjektet vi snakker om i dag. Og jeg må si at det har vært veldig god stemning, veldig stor raushet, mange gode diskusjoner i Lyngdal 4. Og jeg føler at vi alle vil hverandre vel, og det er i hvert fall et godt utgangspunkt. Så er det noen som er skeptiske til en større kommune. Alle tall og forskning tilsier faktisk at utkantene er veldig flinke til å mobilisere. Så når jeg snakker med de som har slått seg sammen, som er blitt stor kommuner, så er det faktisk sånn at det er overtall av representanter fra de små stedene. Og det ser jeg i egen kommune. Gå og tell i kommunestyresalen i Lindesnes. Der er ganske mange folk fra Spangereid. Og det er ikke fordi at det er det mest folketette stedet. Så jeg tror faktisk at vi kan ha en god fremtid sammen for om vi blir en større kommune. Takk. Takk til deg. Det var ingen stemme for meg, Mostad. Vi går spennende sti i møte. Jeg tror, jeg må si, nå har jeg jo kanskje gjort meg litt inhabil med å være politiker i forrige periode, men jeg tror administrasjonen og politikerne som var i forrige periode, og som nå er i den perioden, tar dette på det dypeste alvor. Det har blitt gjort en kjempejobb, både i denne kommunen og i nabokommunene rundt, som har vært med å utrede. Jeg håper at alle innbyggere klarer å suge til seg noe av dette her. Det å stemme ja eller nei, det er et alvorlig valg. Og jeg har lyst til å si litt for egen maskin at for oss mennesker så er forandringen noe skummelt. Og det er lett å tenke som et instinkt at nei, vi vil ha det så mye av det. Og det er lov å mene. Det er lov å mene at vi skal ha det sånn videre. Men jeg må si for min del, for å for så vidt avklare det, at jeg har beveget meg fra å tenke det til å tenke at det går ikke an å ha det som jeg har hatt det. For jeg tror ikke lenger at økonomien tilsier at vi kan fortsette å fylle Audendal kommune med det innholdet som man har hatt. Der står jeg da. Og så blir det spennende å se hva som kommer i desember og videre med økonomi for småkommuner. Og så blir det spennende å se på avstemningene i nabokommunene. Et nytt storting om 2 år. Og så er det et nytt storting om 2 år, men flertallet har sagt noe ting allerede. Så det er nok ikke så godt å gjøre noe med. Men for all del, dere må tenke å gjøre opp deres egen mening. Og så ønsker jeg dere absolutt lykke til med et viktig, viktig valg når den tid kommer. Da tror jeg vi sier takk for i kveld. Og så kommer ordføreren.
Ja, du har sagt takk for i kveld, og det har jeg jo lyst til å si, og takk for det flotte engasjementet som dere har gitt til denne kvelden. Så skjønner jeg at dere er veldig opptatt av hva som skjer i kommunen, og derfor har jeg lyst til å anbefale kommunestyret på nett i morgen. Ifra klokka 6 til 8 så skal rådmannen og Kristine, økonomisjefen, legge fram budsjettet for 20, eller deres forslag for 2016. Så det kan du ikke følge ifra klokka 6 til 8. En kort pause blir der, og så skal vi ha saksbehandling. Og da er det de sagene som ble nevnt tidligere i kveld om kommunestruktur og få forankret det i nytt kommunestyre. Så da er du ikke hjertelig velkommen til å skru på Audnedals hjemmeside. Det er en knapp å trykke på, så er du ikke på nettet. Takk for i kveld, og vel hjem til alle sammen.